Ungdom og demokrati, det er ord som klinger godt for en statsråd som også er valgminister. Det er kjekt å kunne snakke til dere som er samlet til et annerledes fylkesting, til ungdommens fylkesting. Jeg har bakgrunn som fylkespolitiker og har vært med på mange ungdommens fylkesting i Sogn og Fjordane opp igjennom. Og jeg vet at dette er en god arena for å lære om demokrati, for å utvikle demokrati og for å påvirke utviklingen i ditt fylke. Vi har jo et stort prosjekt nå som vi skal gjennomføre med å prøve ut at 16-åringer også kan få stemmerett, 16- og 17-åringer. Det var en stor interesse for dette prosjektet. 143 kommuner ønsker å være med, og vi har nå valgt ut 20 kommuner som skal prøve ut nedsatt stemmerettsalder. Det blir spennende, men det betinger også at ungdommene lærer om demokrati, og jeg vil også legge trykk på de kommunene som nå ikke har sett seg råd til å ha ungdomsråd, til at de også skal etablere ungdomsråd. Og jeg vil prøve ut flere mekanismer for å sikre at ungdomsrådet i kommunene også skal ha reell påvirkning på avgjørelsesprosessene i kommunene. Det samme må vi også gjøre når det gjelder fylkesting for ungdom. Det er viktig at det som de gjør vedtak om nå på fylkestinget, kan avspegle seg i vedtak som blir gjort på de ordinære fylkestinget. Så jeg vil ønske dere all mulig lykke til. Friske debatter, vær modige, ta opp både enkle tema, vanskelige tema og kontroversielle tema. Ha en god debatt og gi uttaler som kan påvirke samfunnsutviklingen i Møre og Romsdal. Lykke til!